Ja, hei og velkommen skal dere være tilbake, folkens, til Breksnes Stream. Fortsetter der vi slapp fra sist gang. Det er fortsatt The Last of Us part 1 vi spiller. Vi så et lite snitt av Joe. Liten sånn kort film om det, og eller bevegde oss litt rundt og snerta noen folk, bokstavlig talt. Og ja, nå er vi her. Den tar røde her. Ja. Okay, skal vi gjøre sånn da. Sneaky. Det er en der, nei, det er to. Hohoho, det er revolveren her da, fin. Å, det er enda flere. Nei. Trenger skudd. Trenger skudd. Skal dere skjønne det, at det er ikke noe vits å komme til meg. Og Joe kommer og redder dagen. Stormen. Ips, jeg må gå inn der borte. Jeg var på vei. Da får to. Så spare på kryttet. Vi skal ned. Det er ikke så mye sneaky spillestil jeg bruker på Oelli, altså. Det får gå. Trenger ammo. Der er det flere. Hvis jeg så noe. Nei, jeg tror vi skal hit da. Det plinger så fælt her, så. Ja, vi kan hoppe over her da. Bare for morges skyld. Det er ikke noe tips. Jeg må slutte å trykke på det der.
en som klarer seg selv. Det er skjønt. Relax, she's not biting anybody. I'm saying we could have a real situation here. We already have a situation. We're gonna take care of it. Stay focused, it's fine. Hva er det nå? Jeg prøver å ta litt med sånn sneaky... Did you hear something? Be careful. I don't see nothing. All right, good. Here she is! At the window! Ja, hvertfall Emil snek oss innpå. Kom ut da. Vet dere, jeg leier livet deres, så... Kom ut. Var det... Var det feil, men... Tror jeg kunne sneke meg da. Og ut her. Prøv å gå inn her. Nei. Nei, jeg skal få noen tips. Prøver selv. Tips-knappen bort, jo da. Hva er der? Da får jeg seg varme. Forskjell. Det er litt rart. Ting ferdig. Jeg har ikke noe sekk lenger, da. Det... Det er litt dritt. Da er heller ikke pill og bue. Den sekken må jeg finne. Den ligger. Kan det være noen greier her? Litt skjult. På et eller annet bord her, eller noe. Nei, det var det ikke. Det kunne vært. Skal vi gjennom den restauranten eller matsalen her? Den er ikke helt. Kom inn her. Det er ikke noe mat her. Ja, her er det sikkert. Her. Alle dagere. Da gikk jeg forbi et eller annet hint eller et eller annet her, da. Der jeg kom inn. Ja, det var der. Ja.
Der ligger det noe. Det er medkit da, men. Da må vi få tre av den. Hold kuler. Det må... Ja, der er en dør. Jeg overså den i sted. David. Nå! Hvordan gjorde du det? Rolig, David. Det er bra. Det er ingen sted å gå. Du vil ut. Du må komme og få disse kjøkene. Jeg vet at du ikke er infektet. No one that's in fit. Oops. Get those keys. I got so many glass so dirt over all there. You'll have to do better than that. So what is it, Ellie? I gotta admit, you had me back there. For a second, you shook my faith. But only for a second. That was good, kid. It's gonna be all right. Du får banna. Ja, men det är bra. You know, you keep surprising me. Aha. Jag får han att inte vara på snuten. Don't you want this to end? It's a shame you wouldn't come around. But it's too late now. You give up now and promise me quick. Promise me. Andre gang. There you are. Han er David. Hvor er han da? Der. Hvor er du din gærning? Jeg hørte det. Hvor er du? Nå har jeg det. Jo, kom igjen. Silver Lake. Det er klare. Det som er genialt er at vi kommer til å utrydde den gruppen her. Just keep searching. She comes through here, we gotta catch her. Son of a bitch. He's over here! Get him! Jeg måtte bare. See over there? Flammekaste, kanskje? Se ham! Men du ser meg. Don't lose him!
Er det det? Nei, jeg skulle egentlig ta de pilene der, men så tok jeg deg i stedet. Det er jo greit. Det er sikkert. Noe mart irritert på han der. Skjøtte inn 3-4 piler rett i trynet og sånn. Kan ikke jeg komme opp her og få tilbake pillene mine? Nei, det er dårlig. Hvem gunner den? Det var feil våpen, men ja. Ding da. Selv om du har gått forbi luten, så kan du fortsatt ta den, så lenge det står at du kan trykke for å ta den. What is all this stuff here? Bra fangst. De veier alt de... ...1500 kilo. Alle dager. De spiser dem, ikke sant? I gotta find her. I gotta find her. Holy shit. Ellie. Det brenner der borte. Da er Ellie der. Ta den ned. Det er jeg som skal styre. Vær så god. Bra pågangsmot, Ellie. Kom igjen. Nei! Der er det. Jeg visste at du hadde hjertet. Du vet, det er ok å gi opp. Det er ingen skam i det. Just not your style, is it? You can try begging. Fuck you. You think you know me? Huh? Well, let me tell you something. You have no idea what I'm capable of. Der, ja! It's me. Look.
is me. He tried to... Oh, baby girl. It's okay. It's okay. No. It's okay. Vår. Yonder. Ellie. Ellie. Did you hear me? No. What? Look. Hospital. This is where we get off. Let's go, kiddo. Freeze, huh? I tell you, on a day like this, I just sit on my porch, pick away my six string. Yeah, once we're done with this whole thing, I'm gonna teach you how to play guitar. Yeah, I reckon you'd really like that. What do you say, huh? I'll do a good one. Ja, men da er duoen tilbake igjen da, sammen. Nydelig. Øksa har fortsatt to fine slag igjen. Den beholder jeg, tror jeg. Ja, det gjør jeg. Og da, den flaska jeg kan kanskje ta nå. I dreamt about flying the other night. Oh, yeah? Yeah. Go on, tell me about it. So, I'm on this big plane full of people, and everyone is screaming and yelling because the plane's going down. So I walk to the cockpit, open the door, but there's no pilot. I try to use the controls, but I obviously have no clue how to fly a plane. And right before we crash, I wake up. I've never been on a plane. Isn't that weird? Well, you know, dreams are weird. Kan vi komme inn i bussen da? Nei. Kanskje her bak? Nei. Mange tabletter har vi, ja. 80. Snart mulighet for å skaffe maksimal helse. Look at that. Another city. Another abandoned quarantine zone. Så fikk vi i hvert fall tatt ut hele gruppa, da. Det var bra. Kommer, eller? Ikke noe jeg glemt. Åh, tanks! Vi kan ikke kjøre den, liksom. Da hadde bråket han noe vanvittig ansett om den. Maybe we cut through here, huh? Hvis han vil, så kanskje vi kan prøve den døra der aller først.
Det går kanskje ikke. Ja. Hva er det da? Nei, da blir det snarvei. Logan James busstasjon. Good thing, all right? Yeah, I'm fine. Yeah, you just kind of seem extra quiet today. Oh, sorry. No, it's not. It's fine. In the mat. Thank you. See, what have we had? We didn't have a clue back then. Well, we could use that ladder. Here we go. Omro? Ellie? I know what I'm saying. Ellie? What? The ladder. Utforske her, mens det ikke noe mer jeg kan bygge, nei. Oh my god. Whoa! Hva det for noe? Hva det? Ellie! Ellie! What is it? Huh? I don't see anything. What? Beat it on fire? What? What do you want now? Det var det du så. Det er i hvert fall ikke annet enda. Følg etter og finne ut. Are you kidding me? Hva da? Hva da? At du hører fuglene? Fortsatt ikke noen brus eller snacks i dem der. Hadde sikkert ikke vært så veldig godt eller noe. Hadde sikkert vært kjempegamle. Come on, hurry up. Ja, ja, ja. The same hill. Oh, giraff. Et. Det er stille, da. Kan vi ri på dem, eller? You see this? Kan vi klappe den? Jeg blir bare redd. I won't. What are you doing? It's all right. Come here. There you go. Hurry up. Come on. Hey there. So fucking cool. Oh, where's it off to? Here, come on. Let's go. Slow down, kiddo. Nei, det er stille, du. Helt enig. Og han er rett. Ja, jeg kommer. Hvor gikk du nå, ja? Opp? Ja.
Ut der. Ja. Oh, man. Ja, det 5, 6, 7. 7 stykker. Nei, det ikke. 2, 4, 6, 8 det. Hvis de lever rundt her i harmoni, så er det kanskje ikke så gærlig. So, is this everything you were hoping for? It's got its ups and downs, but you can't deny the view, though. Nej, det er sant. We don't have to do this. You know that, right? What's the other option? Go back to Tommy's. Just be done with this whole damn thing. After all we've been through. Everything that I've done. It can't be for nothing. Look, I know you mean well, but there's no halfway with this. Once we're done, we'll go wherever you want, okay? Well, I ain't leaving without you. So let's go wrap this up. Der borte, da kan jeg sjekke her. Her eller noe? Åh, en tegneserie til. Is that comic of hers? Hvilken nummer 9, ja. Vi ser sånn da. Nei. Prøvde å få lett det der til velve. Det fikk jeg ikke til. This place takes me back. How so? It was right after everything went down. I ended up in a triage just like this. And everywhere you looked, you just saw families torn apart. The whole damn world seemed to have turned upside down in a blink. Is that after you lost Sarah? Yes, it was. I can't imagine losing someone you love like that. Losing everything that you know. I'm sorry, Joel. That's okay, Ellie. Ja, enda en. Nå har vi 5. Han har lagret det forrige, ikke sant? Ja. Det bra. Må bare finne en sånn crafting table, eller sånn. Utformingsbenk. Har ikke jeg nok nå? Nei, jeg har 10 igjen. Da finner jeg 2 små bokser, eller en blomst, eller en så stor boks til, så er vi der.
sånt vi kan lage. Ja, da lager vi det. Hvis vi hadde hatt en hest, så kunne vi hoppe over der, er det ikke sånn da? Kanskje ikke vi kommer den veien uansett. Der er et telt til som vi kan sjekke. Kanskje det ligger 10 tabletter der. Det hadde vært veldig fint. Det er sånn benk jo. Er det kart over plassen? Ja da. Let's see what we got. Flammekasteren, ja, den er på den her, ja. Rekkevidde med pil og bua. For det vi det jeg skulle ta, ikke sant? Har jeg ikke? Nå har jeg fått maksa den. Sånn. Da er den bua max. Mer info. Oppgrader. Den kan ikke oppgraderes den. Nei. Fortsatt ikke. Rekkevidde kraft. Hvorfor kan jeg ikke det? Har jeg ikke nok... Oi, det gikk fort. Jo, jeg har 5, men jeg har ikke nok skruer da. That'll do nicely. Skruer har du liksom aldri nok av. Finne 10 tablett. Hey, Joel. Hæ? I got something for you. Er du? Here. Maria showed this to me, and I stole it. I hope you don't mind. Hva da? Åh, det er det bildet av Sara. Åh. Well, no matter how hard you try, I guess you can't escape your past. Thank you. Det var hyggelig. Det må man ikke være klar for å få det i sted, men da var den klar. Nei, kanskje. Kanskje bak her eller et annet. Oh yeah. Hockey! Denne her, ja. Nei, fy meg. Nei, det er ikke det. This time it's gonna be different. I just know it. What do you mean? They're gonna be there. The fireflies. A fobo. Vi får se, vet du, eller? Selvfølgelig på det.